Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva dette anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du?
immer muss ich die Leber ausheben. Wenn ich eine Reichsmark für jedes Loch bekäme, das ich gegraben habe, dann könnte ich mir wenigstens bessere Socken leisten. Ihr schafft es nicht mehr! Zeitverschwendung. Komm runter. Geil. Arbeit! Ah!
Bra. Schleuderte uns in den Graben. Als ich aufstand, blutete meine Nase. Das kam von der Erschütterung. Nein, das kann nicht sein. Geh und sieh dich um. Das kann nicht sein. Geh mal nachsehen. Guck schon aus! Hier ist nichts! Dette blir vanskeligere enn jeg trodde.
ist alles, was wir haben! Wir verdammt! Wir haben die Gefahr!
Nydelig. Come on.
nur er. Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med nødt og stopper det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. Vi burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. De leter etter oss. Det er klart. Skynd deg! Tyskerne, de kommer! Det kommer flere. Vi må dra. Ikke ennå. Men vi må også få det på. Der rum! Det er de! Har du funnet det? Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut! Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe deg fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenpå. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Oh!
kom igjen. Lastbilet. Nå er det kjent. Bort. Hør i gang, Sigurd. Jeg følger etter dem. Dette er vår vei ut. Og kommandoen! Følg meg! Det ikke kommando. Det datter mi. Meine Tochter! Lastebilerne. Ikke en dråpe. Forstår du? Yeah.
Am Tag reingelaufen und hat die Stiefel mitgenommen. Wir haben... Zeit, Ihnen zu kämpfen! Mach doch alle! Heute ist verwundet! Thank you.
Jeg gjorde dette for deg. Jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Mamma, la meg bli med. Jeg fortsetter fremover, Solveig. Som du kan se, de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det.
bra. Det er her de distribuerer tungtvannet. Der er vannet. Thank you.
Bare to steder igjen nå. Rapporten nevnte noe om et rødt hus og en metalldør vendt mot havet. Thank you.
Dokumentene nevnte noe om under bakken. Den metalldøren. Det her. Jeg må ødelegge alt. Det må være kaien som ble nevnt i planen.
Der er kaien. Tyskerne oppbevarer tungtvannet der. Helt tomt.
Det må være kaien som ble nevnt I planen. Der Kaien. Tyskerne oppbevarer tungtvannet der. Da drüben! Feuer!
Ich hab's nicht so klein. Du bist doch zu jung zum Rauchen.
verdammten Basis! Jeg kommer ikke inn der nå.
Söhne einer wunderschönen Tochter. Sie heißt Karin, wie wir besprochen haben. Deine dich liebende Frau. Eva Gutmann, Freund. Verteidigt sie bereit! Alles galt, Jessica. Du vet vad du prövar att laga med, då? Monstret. Det är ett vapen. Mamma. Ja, monstret är ett vapen. Men vad sker hvis russarna lagar det för oss? Eller britterna? Det är makt. Du kan höra det hos alla. Hallå? Verdammt! Sie sind hier! Solange ihr noch könnt! Weit sich in Brust greift gerade!
unten auf. Schritt weiter!